bra handduken. Jag med hoppa. Olle. Melvin.
Hey,
Hey!
Defense!
Defense! Defense! Defense!
Ja,
akkurat. Han drev og drakk jævlig mye da. Sí, pero ni te quito.
bastones. Bye.
Det burde faen meg vært teknisk. Skål, Øssil! Øssil, skål! Det var helt stille. Teknisk igjen. Akkurat som et oppdag, det blir sånn tre Defense! Defense! Defense!
this time we'll also be number 44, Estonian, et Stockholm, med Hamre, og så det brutalt fra Lund. Good night.
Kommer nå? Ja, han har gått på en halv.
good. Yeah. Yeah, Son, Son, fade away. 100. Call him out, Andre. How's Billenbach? Yeah. Andre, I'm fine, man. Cruiser!
with that eye, is that open? That's open. Ah, para, para, para.
Hvorfor sitter du? Hvorfor sitter du?